dens årsang. Amen. Du er kjempeflink. Hørte dere hva hun sang? Jeg skal stråle, jeg skal skinne. Jeg kan klare det. Jeg skal vinne. Jeg vet hva jeg kan, og jeg vil. Dette er mitt liv, og dette skal jeg brukes til. Og så går vi videre. Ingen trodde på meg, og drømmen er bar. Og så lenger ned, og det beste er at jeg ikke er alene. Hun har skjønt det. Har vi skjønt det? Nei. Nei. Takk, Lise-Fie. Det var kjempebra. Ja, nytt møte. Er det en fest? Det her, hva det stod på plakaten? Fest? Festmøte. Halleluja. Vi sto her i ringen og ba for møte. Det var folk nesten i døgnet å komme inn, men det er bare for at vi skal få konsentrasjon. Og det begynte med en 3-4, og nå er det jammen nesten hele gjengen med i ringen. Og så var det en som ba, det er i han, han Helge. Vi rører oss, lever og er til, noe sånt. Det er i han, i Jesus. Amen. Jeg vet ikke hvor det står, eller om det står i Bibelen hele tatt. Det står ellers på Bibels grunn. Ja, men det trodde jeg, men jeg fant det ikke. Men det er i han. Og det må vi aldri glemme, og vi må faktisk velge. Om vi ikke klarer å tro det, så må vi velge det som Lille-Sofie sa. Vi velger å bestemme oss. Jeg har lyst til å vikle noe. Jeg fikk en sånn innmari god klem etter møtet i sted. Og gjett! Hvem som var? Elin, kom hit! Kom hit! Jeg fikk en sånn god klem! Ja! Fortell! Du har ikke gitt meg klem før i denne helgen. Hvorfor ikke? Har du ikke fått klem før? Nei, det var ferdig. Hva skjedde i møtet i stad? Ja, du kan skjønne at det er jo enkle plasser det holka ute. Ja. Og så var det oppe på holka, og så skulle jeg ta meg før, og så fikk jeg så veldig vondt opp i skuldra. Så jeg satt her med veldig smerte gjennom møtet. Og når møtet var ferdig, og det ble bedt for meg, og smertene er borte. Halleluja. Og vi vet vi har en lege, og vi alle leger av det Jesus. Ja. Det er nesten sånn, Elin, at jeg var spent på hva Gud kommer til å gjøre i jobben nå. I Ballangen, som vi var for 3-4 veker siden, så var det et møte. Jeg hørte rykter om, og Elin sa, nei, jeg tror jeg bare orker ikke gå på møte. Hvorfor ville du ikke gå på møte? Nei, du vet at det er en som skal prøve seg mange ganger. Men jeg trampet under mine føtter og sa, nå går jeg i Jesu navn. Og det er det vi må gjøre. Vi vet at det er en som prøver seg mange ganger. Men så har vi en som er sterkere, du, Jesus. Det var han som ga sitt liv for oss. Det er han som har seiret. Og han har all seier i oss. Immanuel. Hva som skjedde på det møtet der? Ble du helbredet, eller fikk du bare kraft? Du vet at det står at Jesus, han er underens Gud, og han gjør under i dag. Og du vet at det er lengre tid at det er noen som har sagt til meg at du er ikke noe. Men når vi hørte gjennom møtene at vi er alt i Kristus, vi er alt i Jesus. Og det har jeg tatt til meg i en av de hele møtene. Det tok jeg til meg når vi var i Ballangen og når vi var her. Det er klart at mange ganger så tror vi med oss selv at nei, vi er ikke noe. Vi er ikke noe. Men vi er noe. Er ikke du helbreda i Ballangen også? Ja. Da hadde du ikke vondt i skuldra. Nei, da hadde jeg ikke vondt i skuldra.
Men jeg vet at de fant noe med hjertet på sykehuset i Orkanger. Og de tror vel at den trenger kanskje er født med. Men så skjønner du at hun plager meg litt i hjerteflimmer. Og det hadde jeg i et møte. Og da tenkte jeg meg selv, jeg sa til henne at nei, å, du får gå opp i dag. Jeg blir nede. Men så sier han noe til meg, ja, men Elin, gå tur hvis du møst noe. Og du skjønner at du gikk opp. Og mens jeg satt i møte, så var det også den varme som gikk gjennom meg. Og det er klart at det var Jesus. Og så var det en som ba for meg. Og da kjente jeg at Gud, han gjorde noe. Og siden det, så har jeg ikke hatt hjerteflimmer. Halleluja! Halleluja! Det er Herren. Og ikke har du hatt trøkk for brøstet heller? Jeg har hatt trøkk for brøstet heller. Halleluja! Halleluja! Sånn er Jesus. Takk Jesus, for du tar deg av store ting og små ting, og ingenting er for små for at du kan møte oss. Takk for du skal gjøre det samme i dag. Herre, vi kommer til deg med vårt behov. Takk, Herre, for du skal helbrede. Du skal fornye. Du skal gjenopprette. Du tar tak i det som vi trenger for å være hel og for å være fullkommen. Takk for du er med i dette møtet. Takk for låssangen. Takk for at han Bjørn også er kommet med i gjengen om et bak piano, Jesus. Halleluja, Jesus. Takk for låssangen skal løfte opp og vise oss og bare løfte blikket vårt opp på deg. Takk for det du har lagt på Solfrid. Jeg er ikke så sikker på å vite selv, Jesus, men du vet det. Halleluja! I Jesu navn. Amen. Halleluja! Gud er god. Jesus, kjære tider, roter så fælt. Jeg fikk en hilsen på melding på torsdag. Og han som skrev den, han sa ta den med til Sortland. Og les den, for det er noen som skal ha den her. Er du her, eller har du gått igjen? Nei. Du ble så stille. Ja, det er folk som er her i ånden, ikke sant? Det, ja. Aldri godt å vite. Her står det. Han sier, hei Solfrid, mitt hjerte er på Sortland. Må sende dette. Si til den som kommer med en smertelig mindreverdighetsfølelse. Tro ikke at du er verdiløs. Det finnes ingen mer verdt enn du. Først har jeg skapt deg, så har jeg kjøpt deg for universets høyeste pris, mitt eget blod. Jeg elsker deg. Derfor er du tilgitt. Med et ønske om et crescendo av Guds kjærlige nærvær. Hilsen Kåre. Halleluja. Kåre er en herlig mann fra Hokksund som valgte å våge å bli med oppover. Med fly han fløy da samtidig med min mann, vi er fløy før, og så kom han etter. Og den første kvelden så satt han på en av de bakerste radene og var passe vettskremt. Først så kom han inn og gløtta på døra og så at vi ba i ring, og så tenkte han, oi, jeg skal ikke forstyrre, så han lukket igjen, og så gikk han. Han trodde han var i veien, han forsto ikke at det var åpent for alle. Og så kom han og tuslende, og så satt han seg på bakerste benken. Nesten bakerste, tror jeg det var. Det var fredag kveld.
Og så kommer lørdag formiddag. Så flytter han seg litt lengre fram. Og Gud bare drar hjertet hans og drar hjertet hans. Så når lørdag kvelden kommer, så sitter han på andre rad. Det var bare fordi første rad var full. Og når innbydelsen kommer, så står han så klar at han nesten spinner. Og som dere har sett, så har jeg et videokamera med meg, og det er sånn, jeg klipper jo bort alle dere da, sånn. Men altså, men at jeg sitter jo og ser på disse opptakene, og jeg ser det på opptaket, så ser jeg ryggen hans. Og jeg ser hvordan han står og venter. Ja, kan jeg komme nå? Er det klart? Er det klart? Og når endelig han forstår at nå er det klart for å kunne komme til forbønn, så løper han nærmest opp de få skrittene det er, sammen med ei til, som også kommer løpende da fra den andre kanten, og løper fram og stiller seg klar. Da hadde han bestemt seg. Jeg må ha noe mer. Jeg må ha noe mer enn det jeg har. Det er ikke nok det jeg har, jeg må ha mer. Så stiller vi oss opp, det var mannen min og jeg akkurat da, da. Men i hvert fall vi stiller oss opp, og mannen min, han rekker nesten ikke å ta på den en gang før han fyker i bakken og blir liggende under Guds kraft for et par timer. Og hadde noen syner og noen greier, og han var så lykkelig. Han var så lykkelig, for han hadde fått et møte med den levende Gud. Vi trenger møte med en levende Gud. Det må være ekte. Det må være sant. Det må være rent. Det må være at Gud selv kommer og rører seg. Ikke noe sånn at det hypes opp en masse greier. Det er ikke sånn, selvfølgelig Gud, han gir oss følelser, men det er noe med det at når Gud berører deg, så vet du at det er han. Og han her er ikke akkurat sånn halleluja, tjo, hei. Han var jo litt skeptisk, som du skjønte. Og han har skrivet til oss et vitnesbyrd, og han sa, del det med de som du synes du skal dele det med. Altså, det var masse mer da, som skjedde med han. Men det var dette her med at han var litt skeptisk først. Men så kjente han at Gud dro på. Og dermed da, så har jeg fått møte han noen flere ganger etterpå, siden dette er hjemtraktene mine han bor i. Og hver gang jeg ser han, så står han klar. Hei, vet du, jeg kjenner den her følelsen av Gud, og det er så sterkt, og jeg er så klar til å bare gjøre, og neste gang det er ballongen, da skal jeg være med. Og da hadde jeg så lyst til å være med til Sortland. Fordi han opplevde et Guds nærvær. Og det er noe med det at vi merker at folk er så lei av fine prekener. Folk er så lei av å høre en hel masse flotte, innpakket ting som har blitt jobbet gjennom kanskje timesvis og lagt opp. Og du har kanskje samme preka tre ganger på en søndag med forskjellige, men det er med PowerPoint og det er alt. Og jeg er ikke imot det jeg også, men jeg ønsker åndsinspirasjon. Du må gjerne ha forberedt deg i bånd. Men når ånden kommer og inspirerer, så må du være villig til å kaste både PowerPointer og alt mulig. Det er der ditt pepperen gror. Kjære Gud. Ja, altså, vet du hvor pepperen gror? Vet du det? Første gang jeg så pepper som grodde, det var faktisk i Israel. Faktisk. Så det er ikke så ille som det skal ha det til. Lille Sofie, hun sang i begynnelsen her. Hun sang så utrolig flott. Men hun tok tak i et ord i denne sangen. Og det var her ordet om drøm. Og det å drømme. Så jeg har lyst til å snakke litt om å drømme. Er det greit? Da Gud
I himmelen, Fader, Sønn, Hellige Ånd, skapte jorda. Så hadde han en drøm. Han hadde et ønske. Han hadde en lengsel om å skape mennesket i sitt bilde. Et menneske som skulle råde og herske, og som skulle ta vare på det som Gud hadde gitt. Hans drøm var å vandre med mennesket daglig, og at mennesket skulle elske ham frivillig. Hans drøm var ikke at det kun skulle være en hage, men at det skulle utvide seg over hele jorden. At de skulle utvide hele hagen til å gjelde hele jorden. Guds drøm var at mennesket skulle elske ham frivillig og bare vandre og eksistere sammen med ham i all evighet. Gud hadde så store drømmer da han formet Adam. Han hadde fingrene i støvet. Og jeg vet ikke, altså vi har jo lov å tenke litt sånn fritt. Men jeg tror, for det står om Guds tanker om oss. Han har tanker om oss. Fra før han putter oss inn i mors liv, så kjente han oss. Han hadde tanker og drømmer og planer. Det var alt skrevet ned i boka om deg. Da jeg skulle bli mamma for aller første gang, nå har jeg jo bare to da, men det er noe, ja. Så visste jeg ikke hva jeg hadde i vente. Jeg husker det at en dag så fikk jeg det for meg at jeg skulle skrive brev til mitt ufødte barn. Og i det brevet så skrev jeg, og jeg visste ikke da, for jeg var ikke så opptatt med ultralyd og kjønn og sånn, jeg visste ikke om det var gutt eller jente. Men jeg skrev et brev med mine drømmer for dette barnet som jeg hadde i magen. Jeg skrev sånne ting som at jeg ønsker at du skal vokse deg stor og sterk. Jeg ønsker at du skal gå lengre enn jeg noensinne gjorde. Jeg ønsker at livet ditt skal være uten smerte. Jeg skrev sånne ting som jeg drømte om for mitt barn. Jeg tror Gud har så sterke drømmer, også i dag, for hver enkelt en av oss. Han har en plantegning. Men tilbake til Adam da. Jeg vet ikke om du kan se det for deg. Den begeistringen den har vært i himmelen. For de visste jo, de hadde hørt, at det skulle skje noe. En endring. Menneske skulle lages. Jeg kan tenke hele himmelen holdt pusten nærmest i beundring da Gud tok støv og så formet han et menneske i sitt bilde. Etter sin drøm. Etter det han hadde tenkt. Og han formet Adam så perfekt. Men så var det noe som manglet. Han var helt perfekt. Men det var ikke liv i. Så da skaperen av universet. Han bøyer seg helt ned, nese mot nese med Adam. Og så blåser han liv inn i Adam. Og Adam ble til en levende sjel. Guds pust er det som holder deg i livet. Tenk på det når du puster ut og inn. Tenk om du ikke får det neste åndedraget. Det er Gud som gir deg. Dette er livet du puster ut og inn. Og det startet med Adam. Men Guds drøm, den var jo ikke bare der at det skulle være Adam. Nei. Han drømte om at vi skulle skapes perfekt i Guds bilde. Det manglet noe. Det manglet Adam noe? Ja,
For Gud hadde en så stor drøm om at de skulle mangfoldiggjøre seg. At de skulle bli mange som elsket han. Mange som vandret med han. Dette er Guds opprinnelige plantegning for hvordan mennesket skulle ha det med han. Jeg tror grunntegningen er viktig å gå tilbake til hvis vi lurer på hvordan det egentlig er meningen vi skal ha det med Gud. Så legger han Adam i en dyp søvn. Og så skaper han kvinnen. Han skaper han ikke på nytt, eller henne, ikke på nytt av jord, men ut av mannens side. Rett ved hjertet. Ut av hans, ut av Adams kjød. Så reproduseres det på en sånn måte de guddommelige genene, sånn at plutselig så står de der, mann og kvinne, side om side, skulder ved skulder. Og så får de beskjed. Begge to. Så får de mandatet om at de skal ta vare på det som Gud har skapt. At de skal bli mange. At de skal utbre seg over hele jorda. Ikke bare mannen. Ikke bare kvinnen. Mann og kvinne, side om side. Skapt i Guds bilde. Det er kun når mannen og kvinnen står ved siden av hverandre at vi utfyller hele Guds bilde i Guds menighet. Alt for lenge har det vært forskjeller, den ene eller den andre veien. Men Gud har tenkt i den opprinnelige drømmen han hadde for sin menighet på jorda. Det var at mann og kvinne skulle stå sammen og råde og regjere og velge og elske ham. Og vandre med ham hver eneste dag. Jeg tror det at han drømmer fortsatt hver eneste gang. Han skaper noe i mors mage. Når han vever sammen dette lille foster i en mors mage, så vever han inn alle sine drømmer, alle sine tanker, alle sine mål og meninger, alt som er bestemt fra evighet av til evighet av. Så vever han inn sin drøm. Og så følger han med. Så lengter han etter at hvert eneste menneske skal få lov å komme inn i den planen som han har. Veldig mange opplever at det ble ikke sånn som de hadde tenkt. I Bibelen så står det om en mann. Det står om mange menn faktisk. Jeg får tenkt meg om. Men akkurat denne her spesielt har fanget oppmerksomheten min veldig. Og det er en mann ved navn Barabbas. Barabbas er ikke noe hvilket som helst navn. Det er et navn som er jødisk, som består av to komponenter. Bar betyr sønn av. Abbas betyr far eller Gud. Abba. Barabbas. Altså sønn av Gud eller sønn av far. Da Jesus ble stilt fram for folket, rett før han skulle korsfestes, så sa Pilatus, «Hvem vil dere at jeg skal gi fri? Barabbas eller Jesus?» Det er denne Barabbas jeg snakker om. Foreldrene til Barabbas, vi skal gå helt tilbake i tid. Foreldrene til Barabbas var sikkert veldig gode jøder. De var sikkert overgitte. De var sikkert snille, gode mennesker som hadde kommet sammen. Det var et barn underveis, og de hadde drømmer for dette barnet. De drømte
om at en dag denne, dette barn, de visste jo ikke da om det var gutt eller jente selvfølgelig, men i det de holdt ham i armene, så kan jeg tenke meg mammaen så på han, og faren kanskje så på han og sier, ja, dette er Barabbas. Han skal tjene Gud, han skal gå med Gud. Han skal være en som har navnet sitt og bærer navnet sitt med ære. Han er den som skal føre fars arven videre. Han er den som skal være sønn av far. Barabbas, vår sønn. De hadde sikkert masse drømmer for Barabbas. Men Barabbas vokste opp, og vi vet ikke hva som skjedde med han. Men utgangspunktet fra foreldrene og fra Gud, det var at han skulle lykkes i livet. Barabbas, han ble jo en rebell, en opprører. Han ble en som historikerne er litt usikre på om han ledet et opprør som det ble et drap i, eller om han selv hadde drept noen. Det er litt sånn historikerne de... Men han var en fryktelig opprører som satt fengslet med god grunn. Jeg skal lure på hva foreldrene tenkte. Når de visste hva sønnen deres holdt på med. Skal han tenke hva Gud tenkte? Men du skjønner at Gud, han hadde en plan, han hadde en drøm, han hadde en tanke som var enda høyere enn det. Det var at menneskeheten skulle reddes. Jeg tror ikke Guds drøm var at Barabbas skulle bli en opprører og drepe noen, og så en dag stå der i lenker. Men jeg tror Gud har full oversikt. Så der en dag så står plutselig Barabbas og Jesus framfor folket. Jesus, han er forslått. Han ser ikke bra ut i det hele tatt. Han ser ikke ut som noen konge. Han ser ikke ut som noe som helst. Han er slått og han er uskyldig. Og Barabbas, han står der og vet han er skyldig. Barabbas representerer menneskeheten. Og jeg vet ikke om du kan tenke deg hvordan det må ha vært når Barabbas ble dratt frem der. Og han visste jo det at han var jo skyldig. Han hadde jo hørt om Jesus, det er klart, for de var jo i samme område. Han hadde hørt om Jesus, han visste jo at Jesus ikke hadde gjort noe. Altså alle visste jo i området der hvem Jesus var. Og plutselig så står han der og ser han Jesus rett inn i øynene. Og Jesus ser tilbake på ham. Og i det øyeblikket så tror jeg han vet. Han får et møte med Jesus. Som ingen kunne planlagt. Og hvor folket de roper, vi vil ha Barabbas fri. Og det blir sånn som folket vil. Jeg kan tenke meg hvordan Guds drøm for Jesus gikk i oppfyllelse der. Hvordan Guds drøm for deg og meg gikk i oppfyllelse der. Hvordan Guds tanke og plan gikk i oppfyllelse der. Og hvordan Barabbas plutselig var koblet tilbake på det han var ment å være. En fange kjøpt fri av Jesus. Den aller første fangen som ble fri i forbindelse med korsfestelsen, det var Barabbas. Han var skyldig. Men på grunn av Guds store plan, så fikk han lov til å se at lenkene ble løst. Han fikk lov å gå fri bort, selv om han var skyldig. Og jeg tenker, så mange mennesker som Bibelen snakker om, så mange, kanskje man kaller skjebner, så mange ting, men alle disse menneskene var i Guds hjerte, og var i Guds drøm. Og i dag så sitter du her. I dag sitter du her som et resultat av Guds drøm og tanke. I dag så tenker han
Er disse menneskene villige til å ta imot min kjærlighet? Til å vandre med meg, frie? Er disse menneskene, ønsker de å velge meg 100%? Å gå med meg, og tro meg, og leve så som jeg har drømt om. I frihet. Å forløse mitt rike, og la det utbre seg over hele jorda. Du er ikke noe hvem som helst. Vi er ingen hvem som helst. Vi er påtenkt og planlagt. Og i Guds tanke og i Guds drøm, helt ifra verdens grunnvoll ble lagt. Du er så viktig for Gud. Og han har gitt deg alle muligheter. Alle muligheter. Han vil at du skal ta imot han som far. Som frelser. Som kraft. Han vil at du skal ta imot alt han har. Han bare venter på at du skal våkne om morgenen, for han venter på at du skal løpe ut og gjøre det han hadde tenkt. Han har sånne drømmer for deg. Han har sånne planer for deg. Han har så mye for deg, at jeg tror ikke du klarer å drømme det selv en gang. De drømmene han har for deg. Guds plan for deg er så langt utover hva du kan fatte og begripe og tenke. Og du synes du kanskje har sett mye. Men det som kommer nå. Vi lever i de siste tider. Vi gjør det. Og jeg mener ikke det som sånn dommedagspropaganda-opplegg. Men enhver kan forstå det ved å lese om alle profetiene som er oppfylt i skriften. Vi lever i de siste tider. Og løftet, det er ganske klart og tydelig at i de siste tider så vil han utgyde av sin ånd. Det vil komme en bølge som er så massiv. Og den startet i Guds hjerte. Det vil komme en bølge som er så massiv, som vil skylle over Norge, som er så enorm av Guds kraft og Guds kjærlighet, at du bare kommer til å drukne. Den vil skylle med seg alt som ikke skal være der. Det er som om frem til nå så har det vært en kjempedemning som har vært massiv og tung og stor, og det har liksom lekket litt over kanten, litt innimellom. En vekkelse her, en vekkelse der, og litt her og litt der. Men du skal vite, denne demningen er i ferd med å slå sprekker. Det slår sprekker ned, det er sånne tynne som slår sprekker. Og når denne demningen brister på Guds ordre, på Guds time, så vil det komme en flom av Guds herlighet, som er så mektig og som er så kraftig, at da skal Guds drøm være i oppfyllelse. Hans herlighet skal dekke jorden. Er du med? Hans herlighet skal dekke jorden. Gjennom deg. Du er Guds drøm. Du er hans plan. Du er hans herlighet. Du er hans krone. Du er hans øyensten. Du er hans verktøy. Du er midt i hans plan. Han har tenkt å bruke deg. For du er den som han har planlagt. Og du er på akkurat rette stedet. På akkurat riktig tidspunkt. Du er der hvor han har ment at du skal være. Du er nå. Fra dette punktet.
så må du be om at Herren skal la demninger i deg briste. Vi har alt for mange murer. Vi har alt for mye som vi har beskyttet oss bak. Vi beskytter oss bak alt ifra å være offer til å være syke, til å være jammen, dam, ja, alt mulig forskjellig. Ja, men han sa det, og hun sa det, og vi bruker alt mulig sånt. Nå, glem det. I Jesu navn. Tilgi, rist av deg og gå videre. For nå kommer bølja. Og den kommer til å ta med seg absolutt alt som ikke skal være der. Den kommer til å ta med seg absolutt alt. Og da er det på tide at du lærer deg å svømme. At du lærer deg å bade i den hellige ånd. At du lærer deg å dykke dypt i Gud. At du lærer deg å puste under vann. At du lærer deg å leve på Guds måte. For ellers så vil du bare føyke med og ikke skjønne noen ting. Men det er på tide å komme seg ut i elva. Det er på tide å komme seg ut i vannet. Det er på tide å slutte å svømme med tåa nedi. Det er på tide. Jeg pleier ikke å breke sånn, du er det. Halleluja. Gud er god. Halleluja. Jeg brenner opp her oppe. Kjære Gud. Ja, men vet du, aner du? Aner du hvem du har med å gjøre? Aner du? Gud er en fortærende ild. Og det er ikke for å brenne deg opp. Nei, det er bare for å sluke deg i kjærligheten sin. Bare for å dynke deg i kjærligheten sin. Det er en så brennende kjærlighet. Han vil bare dyppe deg nedi og dyppe deg nedi og dyppe deg nedi og dyppe deg nedi. Sin kjærlighet, sin kraft. Gud er kjærlighet. Han vil bare dyppe deg langt inni seg selv. Skjule deg der inne. Holde rundt deg. Og si du er bra nok. Du er god nok. Gå så sterk som du er. Jeg skal bruke deg. Kjære Gud, altså. Til tider jeg ser akkurat som jeg ser sånn elver, altså det der rennende vann, jeg ser det som ildsjøer. Og det er ikke disse ildsjøene som vi snakker om i helvete, det er ikke de jeg snakker om. Jeg snakker om Guds ild som bryter frem. Guds ild som bare brenner bort alt som ikke har noe med han å gjøre, som renser og lutrer et hellig folk. Et rent folk som går ikke på grunn av hva slags sveis de har eller hårstil, men på grunn av et rent hjerte som elsker ham. Herren søker ekte tilbedere som vil tilby ham i ånd og sannhet. Halleluja, for en Gud vi har. Du er hans drøm. Halleluja. Du er drømmemannen. Du er drømmedama. Vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger. Ja, ja, som Gud forut har lagt ferdig for oss. Halleluja. Vi er hans verk. Takk, Jesus. Ja. Og det er i ham vi lever og rører oss og er til. Det er i ham, i ham, i ham, i Kristus, i Kristus. Alle ting er mulig i ham, i ham, i ham. Du er skjult i Kristus, i Gud. Hvilken djevel skal kunne få tak i deg da? Må jo gjennom både Jesus og Gud og alt mulig der. Du er skjult i ham. Han har gjort det ferdig, han har gjort det fullkomment. Hvem skal vi da frykte? Som jeg sier flere ganger, hvis Gud er for oss, hvem kan da være mot oss? Vi er en hær, en mektig hær, synger vi. Ja, kjære tid, altså vi ligger ikke på slagmarken, ja, det ser sånn ut noen ganger da. Men du skjønner det, at skal det fødes noe bra, så må han bedøve deg litt. Når Eva skulle skapes, vet du, så måtte jo Adam sove litt. Det er sånn, altså, skal du ommøbleres og sånt, nå skal noe skje. Skal noe fødes. Er det noe nytt som skal skje?
så må du overgi deg totalt. Du har så gode nyheter til deg. Han har kommet for å ta liv av deg. Ha! Ah, så herlig. Tenk deg å begynne å si det på gata. Du skjønner, han har kommet for å ta liv av deg, skjønner du? Det er nytt evangeliseringstriks. Ja. Frem med gatekirken, og så står du der. Gud, vi tar liv av deg! Ja. Ikke det beste trekket, kanskje. Men han vil ha deg. Du er drømmen hans. Han vil ha deg. Han vil ha hjertet ditt. Han vil ha tankene dine. Han vil ha sorgen din. Han vil ha skuffelsene dine. Han vil ha alt du er glad for, og alt du ikke er så glad for. Han vil ha all suksessen din. Han vil ha til og med om du har en utdannelse, så vil han ha den. Han vil ha alle gavene. Han vil ha absolutt. Han er 100%, for han vil ha deg, skjønner du. For du er bra nok. Du er god nok. Du er den som er hans øyensted. Den som hans øye hviler på. Jeg tenker, hvor mye må man hamre det inn før det går ifra den der educated idiot-boks og ned i systemet? Ja! Du kan ikke forstå disse tingene med hodet! Men du må likevel si, jeg må ha det. Jeg vil ha det. Jeg vil oppfylle din drøm, Gud. Jeg vil oppfylle din drøm for Sortland. Jeg vil oppfylle din drøm for hele Vesterålen. Jeg vil oppfylle din drøm for Harstad, for Balsfjord, for Kirkenes og Vadsø, og ja, kjære venner, Tromsø og Bodø. Altså, ja, ta Østland i samme slenge da, så er vi i gang. Kjære Gud! Kan du ikke bare gi opp? Kan du ikke bare legge deg ned og dø, liksom? Altså, jeg vet jeg snakker litt sånn rett fra livra også. Men altså, vi stresser så fælt. Vi kaver så fælt for at Gud skal være fornøyd. Vi styrer og vi ordner. Hvis jeg bare gjør sånn, hvis jeg bare gjør sånn. Paulus han sier, var det ved gjerninger dere ble frelst? Nei. Det var kun troen som frelser. Tro på meg, sier Jesus. Tro meg, sier Jesus. Tro det. Tro at du er Guds drøm. Se deg i speilen og si, hå, du er Guds drøm. Det er en utfordring, det. For vi har gått sånn, jeg kan ikke noe, jeg er ikke noe. Å, ikke meg og Gud. Ikke meg, men Gud. Ja, men det blir en falsk ydmykhet, skjønner du? For at han bor i deg. Og han har valgt å bruke deg. Han har valgt deg. Han synes du er bra nok, selv om ikke du synes det. Jeg vet hvem jeg er. Og da mener jeg da, jeg vet hvem jeg er. Det finnes ikke noe godt i meg i det hele tatt. Altså, jeg har et skroteliv som du ikke ville hatt. Jeg gidder ikke fortelle om det en gang, det var ikke hvert 5 minutter. Det var bare rot og skrot. Det var en skitten handske som var brukt til absolutt alt mulig, som ikke skulle vært bruket til, som lå bare rett ut, og som ikke hadde noe mål og mening. Og så kommer Gud med sin hellighet og sin renhet. Og så velger han å bare fylle denne skittende handsken som er så stygt brukt, og bare reparere og gjøre alt nytt. Og så fyller han hele denne handsken og sier, denne vil jeg ha. Vi har bare handsken. Han er Hanna. Jeg vet så godt hvor jeg kommer ifra. Og fordi jeg vet hvor jeg kommer ifra, så vet jeg at jeg må klamre meg til sannheten om hvem Gud sier at jeg er. Han som fyller alt i alle. Han har sagt at jeg er bra nok. Han har renset meg med sitt dyrebare blod. Han har gjort akkurat det samme for deg. Få det inn i huet. Du er bra nok. Vi får snakke norsk med hverandre. Du er bra.
bra nok. Du er bra nok. Du er bra nok. Gud sier du er bra nok. Til å ta imot helbredelse. Til å ta imot åndsdåp. Til å ta imot gavene. Til å ta i bruk gavene. Til å fortelle om ham. Til å være bærer av hans nærvær. Du er god nok, og du er bra nok. Og han ønsker å bruke deg. Skal vi be sammen? Er du klar for det nå? Husk, han vil ha hele deg. Gud ga ikke biter av seg selv, han ga alt. Han spør ikke hvor mye du gir, og da snakker jeg ikke om lommeboka di. Han spør hvor mye holder du tilbake. Hvor mye holder du tilbake? For han vil ha alt. Absolutt alt. Skal vi be sammen? Himmelske far, jeg ber om at drømmen din skal oppfylles. Jeg ber her om at ditt folk skal velge deg 100%. Jeg ber om at vi som et samlet folk her på Sortland, vi kommer fra forskjellige steder, men Herre, nå er vi samlet her innenfor din trone, innenfor ditt ansikt. Jeg ber Herre om at drømmene skal oppfylles. Alle de drømmene du har hatt for hver eneste en av oss. Kanskje ikke ting ble sånn som vi hadde tenkt. Men nå ber jeg Herre at du kobler oss på den opprinnelige planen. Hjelp oss også igjen til å drømme. Så store drømmer at du får plass. Hjelp oss igjen til å gripe tak og tro det du har sagt. Hjelp oss å gå tilbake til kanskje noen av oss da vi var nyfrelste. Da vi trodde alt var mulig. Hjelp oss å gå tilbake til husets inngang. Hjelp oss å forberede oss på denne her demningen som kommer til å briste. Jeg priser deg, Herre, for det som da skal skje. Og din herlighet skal utbre seg over hele jorda. Er det noen flere som har lyst til å bare be eller prise Jesus, så gjør det. Skal du være med? Skal du være med i det Gud gjør?
Nå tenker du kanskje jeg var med en gang før i tida, og ja, jeg har gjort mitt her nå. Å nei, det er ikke over. Det er nå det begynner. Det er nå det begynner. Og han trenger dine grå hår. Og han trenger dine rynkede hender. Og han trenger den bønnemunnen som er vant til å be. Han trenger barnehender. Han trenger alle midt imellom. Han trenger oss fordi at han skal nå forskjellige menneskegrupper og forskjellige alder. Han trenger hver og en av oss til å gå ut i mørket og vinne de menneskene som er. Har du tenkt å melde deg til tjeneste? Takk, Jesus. Takk, Herre. Jesus. Si det til ham. Nå skal vi be for dem med hverandre. Men det er ikke noe sånn. Altså, alt kan skje her. Gud kan finne på å fylle deg med en hellig ånd. Om du ble det i går, så er det like mye igjen i dag. Det er alltid mer med Jesus. Alltid mer. Uansett hva du trenger, husk på det. Når du skal gå ut i det som kommer, så trenger du guddommelige våpen. Du trenger disse nådegavene. Du trenger denne kraften ifra det høye. Du trenger en utrustning. Du trenger å bli fylt med kraft ifra det høye. Og våpen som han har å gi deg, sånn at du kan stå og bli stående på den onde dag. Så i Jesu navn går vi over i etter. Den sangen som du snakket om på Spotify, eller ikke den sangen, men det budskapet, greier vi å få til det, Ellen? Kommer du inn på lista mi? På Spotify-lista mi? It is why I chose you.
That is why I set my love upon you, that you would live as one who is outrageously loved, that you would receive a radical love, so radical, it'll blow all your paradigms of what you think love is. And now says the Lord, I will love you outrageously all the days of your life. Because I don't know how to be any different. This is who I am. And this is who I will always be. This is the I am that I promised you. I am he that loves you outrageously. And you may love me back with the love that I give you. You may love me back outrageously with the outrageous love that I bestow upon you. And know this, says the Lord, you can only love me as much as you love yourself. So my love comes this evening to set you free from yourself, to set you free from how you see yourself, to set you free from the smallness of your own thinking about yourself. My love comes to set you free from rejection and from shame and from low self-esteem and from despair and from abuse. Because when I look at you, says the Lord, I see something that I love. I see someone that I can love outrageously. I have so much to bestow upon you, so much to give you, so many places to take you in my heart. But you can't go there unless you allow me to love you. And my love for you will break every barrier, bring every wall crashing down. I know this, says the Lord, my love damages fear. My love hates fear. My love will fight fear. It will fight fear in you. It will fight fear around you. And if you have fear this evening, says the Lord, then know that you have a treat in store. Because my perfect love casts out fear. There is no fear where I am present. Because my love casts out fear. Beloved, you are my beloved. You are my beloved. And in my love, I want you to feel good about yourself. Forbereder oss for bølgen som kommer. Jesu navn.